Hva ser jeg på den babyen? Hva kan jeg se? Hva ser jeg til på den babyen? Hallo og velkommen til en ny episode av Kanskje jeg gjennomfører, også kjent som programmet, med han med den veldig pene stemmen. Det var fint sagt, det var fint sagt. Yes, i slutten av forrige episode så møtte vi godeste Mr. Bossman, som jeg har en liten følelse er siste boss. Jeg tror det virker i hvert fall slekk. Det virker i hvert fall slekk. Så i dag skal vi rett og slett bare prøve å ta han, der han sitter med sin flytende krone. Bam! Nei, bam! Sånn. Ok, hva gjør du? Ok, du spruter... du spruter noe hvitt noe med krona di. Det... Oi! Der ja. The curse of let's play. Preik og spill samtidig. Ikke så jævlig lett, altså. Men ok. Oi, ivrig. Så gjennom den da, sånn ja, ok. Oi. Og så, oi, nå kommer han gitt. Nå skal vi vel til. Ok, jeg skjønner ikke helt. Var det det at jeg ikke teleportet langt nok? Eller var det? Jeg har sett noen let's plays av dette her før på YouTube faktisk. Jeg har jo sneak peeket litt. Ok, ikke prat nå. Oi, der gjorde du noe annet der. Du gjorde om angrepet ditt. Det setter jeg ikke pris på. Oi. Oi. Ok, ok. Nå er jeg med. Nå er jeg med. Oi. Hva gjør du nå? Oi. Ok. Du gjør sånn. Oi. Da flytter vi oss dit. Ok. Hva gjør du nå? Nå skal vi se det. Nei. Skal jeg gjøre noe annet der? Eller er det bare jeg som er litt dum i hovedet? Oi! Det plager meg at angrepet ikke er det samme. Jeg liksom ser på at dette er litt sånn der... det er litt sånn klassisk boss, at man bare skal lære seg patternene, men det er det vi ikke ser. Ok, jeg la en ting... La merkelig en ting nå i bakgrunnen. Når den krona løftet seg for huden, så var det nesten som om man ikke ville det. Betyr det at... ja, det er det, vet du. Se der, ja. Betyr det kanskje... Men den er litt lei den der, fordi du må time den sånn rett før han treffer deg. Det jeg skulle si i sted, som jeg ikke rakk å, eller ikke klarte å fullføre, når den krona nå løftes av huet til han kongen, så virker det som om det ikke er at den vil at den skal forlate huet hans. Og det matcher egentlig ganske godt. Hvis jeg hadde hatt cam her nå, så hadde dere sett hva jeg pekte på. Det jeg peker på nå, det er på skjermen. Hvis du ser der, zoom inn på det bildet du, sånn ja. Bra. Der stikker kongemannen med slikkepottetingen. Han er blåkappet mannen. Men, hvis du ser på ansiktsuttrykket til kongen, så ser det ut som han gjør det imot sin vilje. Som får meg til å tro at kanskje bad guyen all along var blåmann. For hvis du ser på negla i tillegg... Faen, nå er det jo så mye som åpenbarer seg. Tror jeg da. Jo da. Hvis du ser på negla til... ikke at neglene på en person er en indikator på deres ondsinnethet, holdt jeg på å si, eller ondskap, men hvis du ser på negla til han blåkappet mannen, så er de litt lange. Og det er litt sånn der ondskapsindikator, er det ikke det? Jeg vet ikke. Kanskje. Følg med i hvert fall på uttrykket til kongen nå, så skal vi se om det stemmer. Ja da, det er det, vet du. Fy søren. Og så skal jeg drepe den nå, liksom. Det, det er ikke bra. Det er ikke noe moro. Ok, så hvis vi skyter deg nå, da. Det er det, vet du. Oi! Nei! Å, herregud. Men faen da, hva skjer nå? Driver med? Hæ? Hvordan skal jeg komme ut av den der? Det var litt som å løpe med en gummistrikk rundt livet, det der. Hva er det som... Nå er jeg ikke med. Nå er jeg helt ærlig ikke med.
Hva i all verden skjedde der? Fordi det ser ut som han gjør alt dette her imot sin vilje. Han ser ikke så veldig fornøyd ut. Onde mennesker har ikke akkurat tendens til å se så veldig bli ut heller da. Det må jeg, å herregud. Hvis du husker dere Hitler? Han var ikke så veldig bli. Åh, det var feil! Men jeg skjønner ikke hva. Det hjelper jo ingenting! Skal jeg skyte bobla, er det det kanskje? Jeg vet ikke. MLG Tesla. Nå tror jeg at jeg skjønte hva jeg skulle gjøre. Det tror jeg. Ok, her er planen. Når han trekker meg til seg med bobla, rett før han skal slå, så teleporter vi baken og zapper han i rumpa. Vi zapper han i rumpa. Og det er ikke kode. Det er ikke noe seksuell kode. Det er rein, god gammeldags sap i rumpa. Ok, vi teleporter over. Og så gjør vi det en gang til. Faen. Ok, skal vi se om det funker da. Det funker som faen! Konge! Oi! Hva skjer her? Å, gud av meg. Nei! Faen, det var jo roterende slikkepotter. For de som ikke visste det, karakteren her er basert på bestefaren til Elon Musk. Feil knapp! Å, herregud, nei! Begynner du å tvile på meg gjennomfører spillet her? Planen var jo egentlig at dette var det første spillet jeg faktisk skulle gjennomføre, da. Var jo meningen det skulle være gimmicken, da. Og så skulle alle være så stolte, da, fordi, åh, se på Mattis! Han gjennomfører, det første spillet han gjennomfører, det er norsk. Åh, oh, dæven! Jeg klarte det! Jeg klarte det! Ah! Åh, nå kan det bli spennende her. Nå kan det bli spennende. Oi, oi, oi! Det killer jo mange. Ok, ok. Hva gjør du nå? Åh, oh, åh, oh, åh, herregud. Ok. Ok, ok. Ikke begynne å... Åh, oh, det er så farlig å føle at man får til ting. Det er så farlig. Oi, oi, oi. Åh, det er bobla. Ja, ok. Bra! Og nå går det andre veien, da. Og så går det fortere. Det er ikke mulig. Åh! Ok. Åh, herregud. Det går jo bra. Nei, det gjør ikke det. Ikke si det høyt. Åh, herregud. Kom igjen. Det kan jo faktisk... Nei, det kan ikke gå. Slutt å være skitt. Oi! Han kommer fortere og fortere, da. Boble. Ok, han føler ikke sur. Hva skjer nå? Oi! What? Ok, så han ble sugd inn i krona. Jeg har jo ikke noe valg. Jeg kommer jo ikke ut herfra på noe vis, heller. Ok. Vi prøver, vi. Here we go! Nå kan jeg bare gå. Jeg får ikke gjort noe. Oi! Faen! Rasmus, er det deg? Det ligner faktisk skikkelig på katta jeg hadde når jeg var yngre. Der er jo Rasmus. Men, nok en gang den musikken her, ass. Hva skjer med den katten der?
kommer den der 36 skiten igjen. En annen ending da, kanskje, hvis det 36. Ok, så han var bad hele tiden. Nei, unnskyld, han var good hele tiden. Så jeg tok på en måte, oi. Fuck you, Crown. Ende. Jeg spiller ferdig. Jeg gjennomførte spillet! Gratulerer, Mattis, som jeg har gjennomført ditt aller første spill på kanskje jeg gjennomfører. Gratulerer, Tesfayrad, med å holde interessen min oppe. Det er det ikke alle spill som klarer i dag. Tick-tack goes the clock again. Tick-tack goes the clock. Tick-tack goes the clock. I'm a spam one of the same.